Åh, for en digg dag i dag, egentlig. Det har vært strålende sol. Værmeldingen sa at det kom til å regne masse, og så kom det ikke regnet likevel. Det var vindstille, og det var litt trist, egentlig. Sola skinte. Hvorfor fikk jeg noe glad nå lenger? Oi! Hva er det som skjer? Nei, alt har mistet farge. Å, så trist. Ta noe opp! Ja, skikkelig. Hei. Jeg skal fikse hagen din. Hæ? Oi, hva skjer? Jeg visste jeg var glad. Jeg visste jeg var glad. Nei, hvem er du? Jeg er en maler. En maler? Takk, maler. Takk for at du gjorde så fint igjen. Og jeg er også en ugle. Du er også en ugle. Stemmer det? La oss snakke om et brettspill. Hello! Vi skal spille en malespill. Med monstre. Malespill med monstre? Ja. Det er som en grusom god tid. Stilheten. Den verste gangen for... ja. Så, det som er kjent. Det var en stor og vakker by. Ja. Og et land. Med mange vidunderlige monstre med mange forskjellige farger. Så denne her, den har vært rød. Og denne her har vært gul. Mens denne her har vært gul, rød og blå. Ja. Men nå ser de ganske brune ut og jordfarget ut. Det er fordi de mistet fargen sin. Nei! Jo. Det var akkurat som skjedde med meg, da. Ja, hvordan skal vi fikse det da? Vi er nødt til å blande farger. Ja. Male på dem. Og bruke den tryllestaven til å blande og ta litt mer maling. Ja. Det går an. Ok. Det høres enkelt ut. Hvordan gjør vi det? Vel, du har noen kort her. Ja, jeg har en gecko. Og jeg tar en ugle. En ugle? Det går an til å være piksvin, ugle, gecko. Og så går det an til å være en ful. Ja, vi kan ha forskjellige dyr. Ja. Ja, hvordan spiller vi? Også vi spiller. Ja. Så det man gjør, er å stokke disse her. Stokke disse her. Ok. Så legger du dem foran deg. Ja. Og så tar du opp tre kort. Tre kort. En, to, hvis vi gjør det andre veien da, så vi kan spise de som ser på. Tre kort. Ja, da har jeg fått tre mine egne, med masse farger på. Det er nesten samme som deg. Det er helt det samme som deg, faktisk. Ja. Ja, du har mine egne, ja. Så det vi skal gjøre, er at her er den gode, og der er det også den. Her nede viser hvor mange av de vi må ha for å kjøpe med. Ja. Så nå har jeg gått til den, og jeg kan bare kjøpe ett kort. Bare kan kjøpe ett kort, ja. Og her er det en pluss. Så hvis jeg trekker den... I fremtiden? Ja, så kan du ta et kort til. Ja, ok. Så nå har du ekstra nye farger å kjøpe for. Pluss den der oppe. Ja, det er jo kjempegreit. Ja, hva skjer nå da, nå som du kjøpte? Da tar jeg den inn, og legger den i kastelunka. Ja. Og så blir det din tur. Så det er min tur. Og da må jeg først fylle på her, sånn at det alltid er fire dyr. Ja. Og så har jeg en rød, en gul, og en valgfri farge, og en rød til. Ja. Så jeg kan kjøpe den for to rød. Og du kan... Jeg kan kjøpe den for en av der farger, for jeg har faktisk blå og rosa og gul. Og jeg kan kjøpe den tryllestaven, som gjør at jeg kan bytte en farge på et annet kort. Og ta og... gi deg et kort til. Ja. Men... disse her to vet du jo ikke hva er, så det skal vi gå frem til når vi er ferdig. Ok, jeg kjøper tryllestaven. Skal bare spille litt fort da. Hvis vi trekker tre kort. Og så... din tur. Ja, da fyller vi på. To blå, perfekt timing. Og når vi har trukket alle, så stokker vi dem og legger dem tilbake på startboka. Ja, dette er en såkalt deck builder. Det vil si at det er akkurat det gjør. Vi putter kort inn i vår egen bunke med kort. Stokker de, og så blir den etter hvert rikere og rikere med andre kort. Oi, nå kjøper vi disse her. Men den er spesiell da.
Ja, her nede viser hva fargene må blande for å få det. Og her oppe viser alle poengene dine. Men de står i veien litt. Ja, for de gir faktisk noe maling. Nei, og det gjør de også. Nå fikk jeg bare to farger. Men du kan... Men du skal ikke til. Ja, stemmer. Sånn, da har vi to gule, og så kan jeg bruke tryllestaven til å gi den andre gul også. Da er tre gule. 1, 2, 3 gule. Den koster tre gule. Perfekt. Men den står litt i veien den også, da. Ja, men den er knallboka i slutten. Ja, i slutten er veldig riktig. Din tur. Ok. 1, 2, 3. Nå ser du at det er flere kort som vanlig. Så nå har jeg en blå, en valgfri og en rød. Yep. Og da kan jeg velge... Og da kan jeg velge enten den, den, eller den. Ja. Og da, og her bokte så viser to av den samme fargen. Ja, den som jeg har her. Flaggermus-tingen min. Ja. Den er jo god. Ja, hva kjøper du? Jeg kjøper den. Ja, jeg kjøper den. Din tur! Ok, du ser, det går veldig fort i svingene her. Men, nå, selve spillet er jo kjempeenkelt. Du trekker bare tre kort, pluss, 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 og så kjører på et kort. Og så er det nesten en tur. Ja, men det gjelder egentlig hvis du har sånne. Ja, hvorfor det? Og sånne. Ja, skal vi spole til slutten? Ok. Så si, jeg har to sånne. Og en sånne. Ja. Så tar vi... Og så har jeg disse her kortene. Så ser jeg på dem. Så sorterer jeg dem sånn. Blå der og sånne ting. Ja. Og de valgfri legger vi disse sides. Ok. Og de kan vi legge hvor vi igjen vil. Etterpå. Ja. Du skal gjøre sånn at du kan se hvor mange roser du har. Ja, det er roser kort du har. Ja. Ok, så nå har du 4 poeng, er det 0 poeng som du vant? Nei. Nei? Si at du har en som... Du har... Jeg har 2 av dem. Ok. Så det man gjør... Jeg tar en sånn også. Ja, hva gjør man? Man... Ok, sier jeg også. Ja. Så si at jeg har en sånn. En tryllestav? Ja, det har jeg også. Da kan jeg bruke den. Du flytter en av disse her, bort til en annen, den som ikke er en samme farge. Ja, jeg gjør det altså. Jeg flytter en gulen bort til den. Nå har jeg brukt en tryllestav. Sånn. Og så kan vi legge disse her hvor man en vil. Ja, de har ingen av. Så derfor legger de begge to bak her. Og hvorfor gjør vi dette? Fordi det er poeng med disse her kortene. Ja, ok. Hvert kort er poeng. Så da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poeng da? Nei. Nei! Nå skjønner jeg ingenting. Jeg må fortelle deg. Ja. Men her... Hva er det for kort? Ok, ja, det er den... Ja. Du legger den ned på ett av de. På ett kort? Ja, og da, har du alle, og da får du alle... Og ja, på en farge? Ja. Ja. Og hvis... Og da har du alle... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8... Poeng. Og nå får du poeng? Ja. Ja, ok, men da gjør jeg så det. Da legger jeg den der, så har jeg 1, 2, 3, 4, 5 poeng. Ja. Yes. Og så kan du legge den der, så at du får dobbelt. Kan du legge en bolle der? Nei. Nei? En sånn den. Må, en pensel? Åh, må du være en pensel? Ja. Fordi det går ikke an til å ha begge to samtidig. Altså, det kan ikke være sånn som dette her. Nei, stemmer. Det må være to. Så nå har jeg to. Så 1, 2, 3, 4, 5 og 1, 2, 3, 4, 5 igjen. Ja. Så 10 poeng. Ja, og så legger jeg den der. 11 og 12. Ja. Vi brukte litt tid på poengene nå, fordi det synes jeg er det vanskeligste å forklare til nye spillere. Husker du første gang vi spilte dette her? Ja, jeg skjønte ingenting. Nei, ikke heller. Vi satte vi der også da. Men hvorfor er det sånn? Og så til slutt så leste vi temaet. Det var dyr som mistet fargen sin, og vi må bruke maling for å fikse det igjen. Og da... Forstår vi det. En setning på toppen av reglene som jeg ikke fikk med meg. Og... Denne her er utenom, så den bare lukker du der, og jeg har vunnet. Har du vunnet? Ja, fordi... Du trenger ikke å legge den der engang. Du får alltid den. Nei. Jo. Ja, for den har farge. Ah. Ja, det er derfor den har poeng på seg. Det er deg da. Du fikk jo farge. Ja, stemmer det. Så jeg er et monster. Takk for den.
Så da har jeg 16 poeng. Her er en kylling. Den er ferdig farget. Fordi den er gul, blandet med rosa, og det er jo oransje. Jep, stemmer det. Så jeg kan lære litt fargeblanding her også. Det er så mange av dem. Ja. Og spiller på slutten, når alle de er tatt, eller når alle de er tatt. Mm. Eller når alle... Nå er hele boken er ferdig. Jep, da er spillet ferdig. Så, det hender jo veldig ofte at det er 4 kort du ikke kan kjøpe. Da har du lov til å ta deg alle 4, kaste de og legge på 4 nye. Hvis ikke du kan kjøpe noe da, da mister du turen din. Men da har du ofte en sjanse til å kjøpe noe. Ok. Er det gøy? For barn, ja. Men du er et barn. Ja. Ja? Er det gøy? Ja. Ja? Hva er det som gjør det gøy? Å se monstrene. Ja, for det er jo ganske kule monster da, det må jeg si. Ja. Og at den gir så at du blir litt mer kreativ. At du føler deg litt mer kreativ. Å ja, hvordan da? Med å farge. Ja, det er gøy. Ja, men det er det viktigste at du har det gøy. Ja. Og reglene er jo ganske enkle også, så lenge du får med deg hvordan du vinner spillet. Ikke sant? Ja. Ja. Nei, jeg er enig at det er ganske kjekt spill. Du, det er en klassisk deckbuilder som Dominion, hvor du stokker kort, får play kort og trekker opp igjen. Jeg vet ikke hva det er. Nei. Men det heter det her da, deckbuilding. Du bygger din egen kortstokk med kort. Mm. Vi spilte en gang med 4 stykk i voksne, og det var min tur, ferdig kjøp, din tur. Det var alltid en spiller sin tur, han som bodde lengst tid. Han var vi andre bare ferdig, og din tur igjen. Ja, men jeg er jo ikke ferdig med å stoppe en gang. Og, nei, så vi var 4 spillere da, det går opp til 6, tror jeg. 6 spillere, det er ikke for med 6. For med 2 og 4. Så det går veldig fort unna, det spillet her. 2-6. 2-6, ja. Og 6 pluss. Og 20 minutter. 6 pluss hva for noe? I alder. I alder, ja. Og 20 minutter. Spilletid? Ja. Ja, det stemmer ganske godt det. Om du er 2 eller 6 spillere, i hvert fall 4. Den bunka her, den er alltid like lang, trykk, mens de bunkene her, de er litt tynnere hvis det er færre spillere, sant? Hvis de går tom, så er det gjort. Men selvfølgelig, hvis ikke du får noen av disse koppene her, 12 poeng da? Nei. Jo, du får poeng for disse da, men ja. Det er ikke nok, tror jeg. Nei, det, med mindre du får alle. Alle, ja. Ja, det kan kanskje... Det er jo helt umulig. Ja, det har du ingen kort å kjøpe for, etter hvert. Det er bare poengkort. Ja, det er knallvanskelig med å ha sånne. Hvis jeg krysser på min tur, trekker opp det, det og det, tre kort, så er det ingenting for meg å gjøre. Bare klikk. Da er det tungt i vekket. Så jo, du kan få gode kort i bunka di, men de må ikke være bare gode kort, og sånn dette her, poengkort, for da får du ikke poeng i det hele tatt. Unnskyld meg, men jeg må gå ut og male. Ja, du må redde verden for fargeløse ting. Ja, tusen takk for at jeg så på. Det er litt kjekt som vanlig å få med publikum. Ta også klikk på abonner og liker og sånt nå, og del med venner og familie og spre... Løp! Hva heter spillet for noe? Color My Critters. Du må løpe! Hvorfor det? Det er en heks! En heks? Ja, men det er fint. Jeg har ekstra mat til heksa. Vent! Heksa! Hæ? Det er den som tar med fagen! Løp! Oi, for jeg ser den. Ha det! Ha det! Du må løpe igjen. Hver gang vi lar meg ide, så må jeg løpe. Alle! Stopp, stopp, stopp! Ikke gå til fargetom. Denne her spillet har ikke kommet ut i butikken enda. Fordi den er ikke lagt enda. Den må først gjennom Kickstarter, og så kommer han til dere. Hvis dere kjøper den da.